Jeg synes liksom at når jeg har hatt klærne mine, så begynner de å ligne på meg. Jeg synes jeg mister helt det smarte preget. Å, lykke du som har så god smak, sier Britta bestandig, vet du. Men jeg vet ikke, altså, jeg synes det lettere å se hva som klær andre, ja, enn hva som klær meg selv, da. Og det jo klærne det kommer an på, for noen ganger så kan du jo se helt dritflott ut, ikke sant? Og andre ganger så kan du bare se helt grusom ut. Det kommer helt an på hva du har på deg. Britta fin med alt, hun. Det nydelige mørke hår og de lange bena og slank og... Det jo ikke noe sak, da kan du ha på deg alt mulig, da. Jeg mer sånn akkurat 10 centimeter for kort i forhold til kroppen, da. Her forleden, vet du, så overtalte jeg Britta til å kjøpe noe i en butikk som hun så helt for jævlig ut med. Britta var litt i tvil, men jeg sa, du kan gå med det, sa jeg. Du er virkelig fin med det, du klær det. Skal ønske det var meg. Og har noe Britta så helt gyselig ut med. For like før så hadde hun stjålet en fyr fra meg. En som jeg nettopp hadde truffet. Og så var vi ute sammen da, vi fire, jeg og han gutten da. Og så Britta og en fyr som hun hadde med seg, som jeg ikke husker hva han heter for noe. Men dagen etter da, så spurte Britta om det var en som betydde noe for meg. Nei, sa jeg.